Uff. Det er varmt i dag. Hei, morgen, god dag, folkens. Det er Alacho. Hjertelig velkommen til denne kjappe videoen hvor jeg egentlig bare skal spørre dere om dere har lyst til å være med på en live Let's Play og på et meetup for å møte meg. Dere skjønner det at den 18. juli lurer jeg på om dere har lyst til å komme på Strømmen Storsenter for å være med på en live Let's Play på P4s sommerturné. Strømmen Storsenter, det ligger like utenfor Lillestrøm. Har du lyst til dette? Sjekk ut Strawpoll-linken som ligger under her. Da kan du være med. Og svar ja på spørsmålet. Ellers så håper jeg du har sjekket ut Modotropolis-videoen som kom ut før i dag. Det ligger en link til den også nede i beskrivelsen. Altså både en link til Strawpollen der nede og Modotropolis-episoden som kom ut før i dag der nede. Sjekk det ut, folkens! Så snakkes vi i en senere episode. Kommenter gjerne også hvis du har lyst til å komme på Strømmen Storsenter 18. juli. Så snakkes vi! Ha det bra!